Slapp av litt da. Hjelper noe, eller? Ja, jeg synes den er veldig bra i hvert fall. Du vet hva, jeg har prøvd sånn der fruktsyre-type en gang, ja. Den er også fin, skjønner du. Ta øverste laget av huden, du blir bare så glatt og deilig etterpå, vet du. Driver du med dette her, Trine? Hva er det du hadde for noe i ansiktet, sorry? Fruktkompott? Ja, men det godt her. Det godt, det. Det. Så jeg lurer på en fruktkompott på deg like godt som den gangen du hadde vaniljesaus på... Ja! Du, hvor lenge skal den maska sitte på? Du, hvis du blir med opp, så kan jeg gå til videre, ja. Ja, Tansen! Har du lyst til å se litt på TV, eller? Hæ? Kom da! Skal vi se om vi ser noen kattepusser? Nei, hva er det så langt stresset du ser ut da? Jeg har hatt en helt vanvittig opplevelse, skjønne. Ja, det var målfritt også, altså. Hva så hun også? Ja. Hva så hun? Så hun... Innbrudstjuven. Han var her inne mens hun var på kjøkkenet, og så gikk lyset, vet du. Ja, men var det bare innbrudstjuven hun så? Men det er ikke bare det, Kai. Jo, altså i forhold til det jeg så, så er det bare... Men så hun... Så hun liksom ansiktet... Ja, nei, det er jeg ikke sikker på. Så hun har ikke sagt noe til deg om at de er fra... Hæ? Hva er det du snakker om? Altså, skjønner du, det jeg har opplevd, det er bare helt utrolig. Jeg har nesten ikke vært å nevne det engang. Jo, kom igjen da. Ja, men skjønner du, ingen som kommer til å tro, men du kommer til å tro at jeg er gæren. Nei, da ikke jeg. Jo, det er helt overnaturlig, skjønner du. Ja, men kom igjen og fortell, jeg tror på deg, jeg, Carl. Ja, du tror på Donald, du. Ja. Nei, seriøs, kom igjen og fortell deg. Ja, altså, da jeg kom hjem. Ja. Det er ikke så lenge siden, så kom jeg inn her. Og da sto det på kjøkkenet. Det? Ja, det. Det sto der inne i mørket. Det var mørkt, men allikevel så hadde det et veldig lys rundt seg. Ja. Og så kom dette vesenet da. Vesenet? Ja, vesenet. Det var på vei mot meg. Ja, var det veivesenet da? Helt og tull med dette her, ja! Du vet ikke hvordan det var, du vet du, altså dømme, så var det ikke et vesen fra en annen planet. Åh? Ja, visst. Åh, fy flatan. Ja, tenk deg det. Fra en annen planet, Nils. Fra planeten Nils? Nei, altså, antagelig så var dette et romvesen, i hvert fall så hadde det et grønt ansikt. Ser du det, ja? Yes. Et grønt ansikt? Ja. Målfrid, kom her! Nei, ikke si ok, men! Hun tror jo ikke noe på sånne grønne menn og sånn. Du, Karl, er du sikker på at det ikke var en dama? Så skal jeg vite det. Jeg vet ikke noe om noen romvesener, jeg. Jeg kjenner ikke noe til det. Kanskje du kjenner dem bedre enn du tror? Ropte du? Ja, Martin, kom hit da, Karl er her! Nei, jeg vil ikke snakke om det. Åh, hei, Karl! Du, Martin, vet du hva Karl så på kjøkkenet i dag, da? Nei, men det er ikke noe å nevne i det. Bare gå opp igjen, du! Ja!